Hallo sammen, og velkommen til en ny episode der jeg tester ulike ikon. Og hvilke ikon er det som står for tur i dag? Jo, det er da disse her to. All of my best friends, like to go and get fucked up. And they talk about all the lies they never got to live. All this the waiting for some sort of invitation. To ikoner som er veldig gode i Mike Lowen og Laurent Blanc. Kommer til å teste i tre kamper i dag, to online, en score battles. Som vanlig. Og før vi går inn i videoen er det bare veldig viktig å legge en like hvis dere liker det dere ser. For at nå er vi som sagt i en tid der FIFA begynte å bli litt dødt. Og de som liker å se på FIFA, ja, støtt med et hakk ekstra. Endret på laget litt for hver episode egentlig. Nå så tester jeg da et litt annet lag enn forrige gang. Der jeg også tester mange av de ikonene jeg har testet tidligere som kommer til å bli oppdatert i ikontabellen. Vi kan starte med Owen. Har 3 star skills, noe som er et minus. Work rate, ikke high attacking work rate, noe som også er et minus. Ellers så ser statsa her veldig bra ut, annet enn styrken. Men ellers så ser det her kortet helt dødelig ekstremt ut. Så vi får se hvilke sterke sider og svakheter han har. Det får vi finne ut etter episoden. Kjent for å ha spilt i Liverpool, selvfølgelig. Også gått over til United og Real Madrid en gang. Også faktisk også Newcastle. Laurent Blanc, det er da den andre spilleren, som har veldig solide stats, må jeg si, og en av de bedre statsa for en midstopper. Work rates, veldig bra. Høyde, veldig bra. Statsa, veldig bra. Så over til hva som kan være minus. Også akkurat nå ser jeg egentlig bare en ting, og det at pacen kan være enda høyere, så ellers så er det bare helt syke stats. Har hatt en lang historie, for å si det sånn. Det er da veldig mange klubber her. Montpellier, som er mest kjente. Marseille, Inter, Manchester United, det er andre klubber. Ellers så tror jeg er klar. Eller vent, vi spiller faktisk med Courtois her. Sånn, nå er jeg klar. Første motstander har et forferdelig stygt og dårlig lag. Jeg håper ikke han her kommer til å ragequitte, for da går kontraktene rett ned i vask. I mistet kontrakt av ikke spillet. Første motstander har et veldig spennende lag, må jeg si. Det der er et veldig spennende. Har Griezmann og Mbappe på topp. Ellers en solid hybrid, må jeg si. Der da, Kloy. Kloyfert! Wow, for et mål av Patrick Kloyfert. Se spilleren da. Se mannen. Se det. Oi, oi, oi. Altså, jeg må nesten gjøre fulle versjonen av Kloyfert. Altså, i forrige episode også, jeg elsker den. Ok, potensielt. Alaba. Alaboom. Alaboom. Oi. Kloyfert! Yes, 2-0. Oi, oi, jeg bare forventer at han kommer til ragequitte nå. Men han gjør det ikke. Altså, det er divisjonsspill, jeg skjønner ikke dette her. Kloyfert er direkte bauta maskin. Monster. Et godt monster da. Der er Rui. Kom an. Og så legger vi den bare fint der. Kom an. Der ja. Thiago Alcantara. 3-0. Altså, vi spiller som om det er i en binge på skolen. Der ja. Fint Valencia. Spiller Owen. Tilbake til Owen. Owen! Se det der spillet. Det er faktisk ikke fint. Jo, det er akkurat det. Det er det fint. Jeg har ikke ord på det der angrepet her. Nei, ikke bra. Der ja, der er Laurent Blanc. Der er Chloe. Spiller Owen. Come on, Owen. Se så raskende. Nei, for lang touch der. Jeg tror han ble litt forstyrret av Varane der. Nå også pause. Statsa veldig for sent. Man ser at de dominerer helt klart. Og fint spill. Come on, Owen. Kan du produsere et angrep? Fint da. Rui Costa. Come on, Rui. Sett den. Nei! Det har vært den siste på Owen, det. Der ja, come on. Owen, der ja, fint Owen. Og så bare perlmunnen inn i mål. Det er fin redning av tjekte. Fint, ok, vegg. Der ja, Owen. Owen til Kloyfert. Se den spilleren der da, Kloyfert. Altså, han kan avslutte hvor som helst. Der ja, Owen. Oi, Owen, der brekk du bein. Ok, Pogba. Pogba! Nei! Jeg er så nesten det. Altså, nærme. Oi, Blanc. Kom an, der er Blanc! Nydelig. Der ender kampen hele 5-0. Altså, jeg synes gutta er imponert i dag. Owen og Blanc. Altså, de viser at de er to veldig gode ikoner. 10 rating der. Altså, 9,2 på Blanc og 9,6 på Owen. Sånn her ser målet ut. Nydelig. Assist også. Jevnt variert. Og statsa kan ikke si at
Jeg kan ikke si noe annet at vi dominerte. Motstander nummer 2 har et veldig, veldig godt lag. Det er et litt annet valg å kjøre League One der. Har da Cavani i kortet der. Ser veldig bra ut det. Solid keeper, også en cheeky Balotelli. Der da. Come on, Owen. Ok, fake shot. Fint. Også Pogba der da. Pogba, også inni. Finn Kluivert. Der er Kluivert. Du ser posisjoneringen. Og det er et nydelig mål. Altså, Owen også veldig godt involvert i målet. Ok, der er fint. Pogba. Pogba videre til Owen. Owen! Nei! Der er fint. Ok. Owen. Owen. Owen går selv. Over. Der er. Der er Alaba. Nei, Alaba. Åh, come on da. Sett den. Altså, vi ser at Alaba ikke er en spiss. Han er en bekk. Ok, Blanc. Bare strength den der ute. Ja, nei. Nei, nei. Det er en. Ah, det er Balotelli, vet du. Åh, nei, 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 nei. Åh, Cavani. 92 rate av Cavani. Det der er så drittmål, altså. Hva er det der? Der da. Come on, Kluivert. Nei, Lopez tar den der. Åh, det skal være mål. Pause 2-1, egentlig veldig jevnt. Men jeg føler at de burde hatt mer utbytte av den der kampen. Og at han her har vært litt heldig med målet. Det der er faktisk... Hvordan tar ikke forsvaret den? Altså, jeg skjønner ingenting i denne kampen, altså. Der da. Come on, Owen. Come on, Owen. Der da. Kluivert. Yes! 2-4. Altså, det er back in game, men... jeg tror ikke vi klarer dette her, selv om... Det hadde vært fortjent akkurat nå med en uavgjort stilling. Takker. Der da. Takker. Nei, Owen, det er bare Lopez igjen. Jeg sa det før kampen også. Keeperen, han er god. Der da, come on, Owen. Og så bare perle med inn i mål. Nei, Lopez, han tar alt. Der da, der da, der da. Come on, nå, nå. Der har vi! Yes, ok, vi må score 19. Vi må score 19. Come on. Ah, denne kampen er alt for spennende. Come on. Nei, vi har ikke klart det. Det er denne kampen. Veldig uforskjent her. Ja, jeg burde ha vunnet her. Kluivert 2, fortsetter å score. Assist av Owen og Pogba, og Kluivert 1. Ja, statsa var veldig jevne. Ok, droppe skåbeidelskampen. Jeg bare fortsetter i online divisions, for at, ja, jeg synes det var gøy å spille her. Siste motstander, Fordragen, har et veldig bra lag med noen primary icons, sånn her Zala, og så videre. Går da inn i en kamp der jeg spiller i online divisions, for at jeg gidder ikke skåbels, for at det er kjedelig. Får da et frispark her, noe som vi kanskje kan utnytte. Ok, skal vi se Alaba. Alaba, han går på løpet der. Og så ser vi der at vi kan gjøre sånn der. Og der har vi Thiago som skyter rett utover. Der er inn i boksen. Der ja, Kluivert. Oi, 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 for en redning av Ederson. Legg en lekent inn i boksen der. Er det noen der? Desai. Ai, ai, forsvar her. Oi, oi, Sala rundlurer oss. Oi, oi, oi. 92 rate av Sala. Dødelig for forsvaret. Så spiller den over der. Hvor da? Hva? I det der Courtois, det aksepterer jeg ikke. Altså, hvordan Courtois ikke gidder å ta den der, det er bare han som kan svare på. Der da, come on. Rui. Rui Costa og Owen kombinere, og Rui Costa skårer rett etter vi har sluppet inn. Der da, come on. Og så spiller vi Owen. Come on, Owen. Nei, Owen. Ederson i søren med Mottemass. Ligger den inn på blank da. Ok, der er Desai. Owen. Owen vinner faktisk en hodeduell blant spillere som Desai også. Der da. Owen, se Owen da, se som lurer alle, og Desai, han er en goalgetter, og der skårer han faktisk andre målet for klubben. Prestasjonen av Owen der, den kan faktisk ikke beskrives, altså han er så lur der, går på baksida, header ballen, redning, Ederson gir retur, og mål. Har et godt utgangspunkt, og faktisk en ledelse på kampen nå. Pause 2-1, vi starter andre omgang, og jeg satser på at vi kan, vi burde i hvert fall score mer. Viktig å sikre et godt resultat på kampen nå. Fint, fint. Også vegg, også vegg, også vegg. Der ja, come on. Også bare palmen i mål. Wow, for et mål, Kluivert. Kluivert er faktisk så ekstremt, han er komplett. Han skårer på alle skudd etterfor boksen også. Og det der var med weakfooten også. Wow, Kluivert. Er det mulig? Tenker vi skal teste Laudrup nå for Thiago. Sjekke om han kan skape litt magi i sluttminuttene. Der da. Come on. Også inni.
Owen! Nei, det var... Ære av Laudrup. Fint, Laudrup. Kom an, Laudrup. Nå viser du at du er en nydelig spiller å ha i sluttminuttene her. Der, ja. Kom an! Yes! Kluivert, der! Altså, det, kombinasjonen mellom Kluivert og Owen er bare helt magisk, og Owen varte opp med ny assist. Der ender kampen, hele 4-2 til meg. Veldig mange mål i denne episoden, og kampen, vil jeg da si. Vedde på at Kluivert får man of the match, ja. Nettopp 3 kamper på rad. Eller kjører gutta det veldig bra. 3 assist av Owen, faktisk. Og ja, statsa, det var full fortjent, altså. Så da, folkens, er det på tide å summere opp positive og negative sider. Owen først, her har vi da 1 mål, og 5 assist på 4 kamper. Må si meg veldig, veldig fornøyd med Owen, altså. Jeg er overrasket for hvor god han er. Ja, selvfølgelig styrken, men han er rask. Dessverre 3-star skill moves. Så styrken og 3-star skill moves er nok 2 minuser, men han er faktisk bedre å sentre enn jeg trodde også. Og så smidigheten, den merker vi veldig bra, for at han bare, altså, han kommer seg rundt spillere og inn i dueller der ingen tror han er, liksom. Men samtidig så er styrken ofte sånn at han taper de duellene av og til, da. Blank var direkte et monster, en bauta, men det er fortsatt 2 negative sider jeg skal se på. Det er kanskje en liten feilskilde, det at jeg spilte mot Cavani, men ja, Cavani har nå 99 i styrke, 99 i heading og spenst, men han tappte faktisk en del hoddueller mot Cavani, men ellers så tappte han ikke noe, da. Han vant det meste. Pacen, den er merkbar. Jeg har akkurat nå, så har jeg vokterkort, så jeg vil da anbefale anchorkort som booster både fysikk, forsvar og tempo, for at jeg føler at den må ha den ekstra boosten når det gjelder styrke og spenst, da, for at jeg føler at spensten kunne ha vært litt bedre. Men ellers en solid midstopper, det skal bare sies. Men en annen figur som gjorde det bare ekstremt bra i denne episoden, det var denne nederlandske mannen her, kalt Patrick Kluivert. Altså, jeg tror jeg kommer til å gjøre hele SPC-en hans. Så god er han. 10 mål, 3 assist på 7 kamper. For episode også, det var en del rage quit, så jeg fikk ikke testet han fullt ut, men i dag så fikk jeg vite hvor god han er. Så da er det på tide å summere opp. Dette her er ikontabellen så langt. Vi har da begynt å få en del spillere her, og det kommer stadig nye. Maradona, det er da neste ikon. Må oppdatere statsa her rundt på bana, det ser dere her. Det var ikke alle ikoner jeg har som jeg spilte med denne episoden. Altså, vi har Shevchenko og sånn, men Shevchenko bare 3 kamper igjen. Også veldig imponert av han, men Kluivert er nok spissen dere må gå for. Men vi har et spesielt kort der som vi venter på, nemlig Crespo. Så blir det spennende å se fremover hva gjør om vi velger Crespo eller Kluivert. Uansett har dere nå fått et innblikk i hvordan ikontabellen ser ut, og da snakkes vi egentlig senere. Tusen takk for å se på, legg en like, kommenter, og da bare snakkes vi. Ha det bra.